Hallo. Du må fortelle plan og avtale. Du må ikke gå og kjenne på vannet, du må det vaske uti. Ja, hører du. Ikke kjenne, du må bare komme deg uti. Du må ta øredobbene mine, pappa. Og det skal svømme. Nei, de timer det dårlig. Såpass, Mark. Skal du svømme ut i båten? Nei, er du gal? Det Herregud. er du som skal ut og svømme, og så spør du meg om jeg er gal. Så husker du hva han Odin sa? Ikke tenk, bare svøm. Du må ta t-skjorta mi. Ja. Jeg er på vei å hoppe ut med t-skjorta. Nei, du kan. Ok, ikke tenk. Bare 1, svøm. 2, Du 3. mistet den øredobben min. Vi har kontroll. Nei, jeg må ta den av. Nei, jeg har den på. 1. Nei. Åh, du er tøff, Vilde. Ok, du skal få den største softisen de har. Og så, vi må ha et seiersintervju. Hvordan føles det?